Mine damer og herrer, velkommen til 10-årsjubileum av Parodi Grand Prix. Ta godt imot kveldens programleder, Thomas Antun Nilsen. Vi ses på en natt. Velkommen til Parodi 10-årsjubileum, Gregald! Ikke det gøy? Ja! Vi skal altså kåre det beste bidraget gjennom de siste 10 årene. Og det er to delt. Dere, dommerne, skal hende og filme farlivet. Godt, hyggelig dommer. Dere skal være med å avgjøre, men dere, publikum, også skal være med å avgjøre. Vi må også si hei til de som ikke er med oss. For BANO streamer det live, så hei til dere som sitter og ser på rundt omkring i landet. Hei, hei! Det er mye gøyere å være her, sier du sånn. Skal vi vise dem hva de går glipp av, folkens? Alle sammen, snur og vink og sier om dere, kom igjen! Vi skal altså kåre de 10 beste bidragene, men dere får bare se 9 i dag i stedet. For bidrag nummer 1, Tinderella av Lykke Kristine Moen, måtte dessverre melde avbud av personlige årsaker. Så vi får dessverre ikke bidrag nummer 1 i dag, beklager. Hun har et dødsfall i nærmeste familie, håper det går jeg, og kommer opp det tillit. Vær still. Men vi skal ha 9 andre bidrag som skal virkelig kjempe om deres gunst. Og det er altså 2 måter å vinne deres gunst på. En er selvfølgelig her å synge bra, men det er også viktig å danse bra og showe bra. For dere kan altså bidra, for deres stemmer teller som 2 jurymedlemmer. For når alle bidragene er ferdige, så åpner vi opp for sms-stemming. Det vil si når alle bidragene har spilt ferdig, så åpner vi opp på sms. Da sender dere parodi deres nummer til 1984. Så når alt er ferdig, alle bidragene er ferdige, så har vi altså 10 minutters vindu, parodi, bidraget ditt til 1984. Sender dere før den, så annulleres den likevel, da kaster dere bort masse tid og penger. Dere kan hjertelig komme til å gi oss penger, selvfølgelig bare sendt deg, men det vil ikke telle på resultatet. Og så har vi nydelige 11 dommer her på bordet. Si hei til dommerne, folkens. Hei, dommerne! Og så neste, etter pausen, skal vi få Mira Craig. Kom igjen, Mira Craig, folkens! Jeg kan fortelle litt om meg selv da. Jeg heter Thomas. Arve 2 ting etter min mor. Ene var talegavene, andre var dametekke. Så jeg er en kronisk single masekopp. Men for å sitere min gode venn Marius Pechina. Får ikke du kjæreste her i kveld, så får du det ikke. Så har dere planer. Min mor sitter der nede, lyst hår. Finn hun etterpå, bare gjør avtale. Sammen med deg. Har du puls? Gå helt fint. Nå til fjor, ingen problem. Du står der nede, bare kjør opp. Ta med deg opp på Grand, for der er det etterfest. Ja, vei, det er bra. Husk at billetten deres gjelder som billett på etterfesten, så ta vare på billetten. Dere tar vare på billetten der, hører jeg. Ja. Skal vi gjøre en liten test, da? Hvor mange bergensere er det i huset? Hvor mange rogere er det i huset? Hvor mange er fra Trondheim? Og hvor mange estlendinger er det her? Ok, skal vi telle ned da? Vi teller fra 5, så starter vi klar. 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Hallo, Greg Hallen! Går det bra? Det er bra for dårlig. Går det bra? Skal vi gi deg en god applaus, alle sammen, for alle? Det som kommer til å skje nå er at dommerne noterer oss og blekket spruter, mens dere skal få tenke dere om hvem dere har lyst til å stemme på. Bra du liker noen der, det er bra. Hvem liker du? Meg? Ja, jeg hører det stikker meg. Snakk med min mor, hun er der borte. Gjør avstand med henne. Straks må dere finne frem mobilen deres. Send SMS
Kodordet er parodi til 1984. Altså parodi, nummeret på den eller de du har lyst til å skal vinne og sende til 1984. Men hvis dere tenker litt grann, så kan vi rett og slett gjøre oss klar. Er dere klar til å stemme? Ja! Nå er dere late igjen. Er dere klar for å stemme? Ja! Så vi åpner stemme om 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Dere stemmer teller også som to jurymedlemmer. Så det er viktig, dere har 10 minutter på dere nå å stemme, så det er bare til å stemme for harde livet. Parodi, nummer, og til 1984. Og mens dere stemmer og bestemmer, tar vi en liten pause på en cirka 30 minutter tid. Det er bare til å stemme. Lykke til!